Hejsan, det er nå blitt 9. januar, og jeg har kommet med til Windhoek, Hotel Thule. Tenkte jeg skulle ta dere med på en liten rundtur rundt bilen, som har vært min reisekompis nå siste tiden. Der har vi N200-484W, står for Namibia 200, og så er det selvfølgelig Windhoek, hvor det er registrert. Fremdeles litt skitten, men det har jo vært et annet regnfall hvor jeg har fått rensa litt randet. Men inni her begynner det å se ganske skittent ut. Her har det ikke vært vasket mye på en stund. Jeg setter meg inn her. Så lukker jeg til den døra. Skal vi se her. Fordi jeg har ikke helt nøyaktig tallet nå, men jeg tror vi har kjørt sånn bortimot 10 000 kilometer. Jeg må huske på å fylle opp tanken også før jeg skal levere bilen. Siden jeg fylte alle tankene sist, så har jeg kjørt 1652 kilometer. Det er ikke så ille. Gode gamle GPS-en. Kjørecomputer. Det er støv og mye rart overalt. Så rotesete og rotegulv. Og litt tilpasninger. Sånn ser det ut her inne. Vi tar runde rundt bilen. Liten ting er for så vidt nøkkel. Den henger alltid fast i meg. Skal vi se bakke her da. Det er litt rotet og støvete. Der har vi litt kompressorkit. Og noe ekstra sko, og noe ekstra klær. Noe ekstra bagasje. Reservekanne. Dekk. Telt. Reservedekk. Og mens vi snakker om det, så er det en Toyota Raider et eller annet rørt. 2,8 liter. Gassflaske. Og her også er det ganske støvt og greit. Sengetøy. Boks. Mye rørt. Mens jeg husker det, så startet jeg vel turen med å ta en mønsterdybdemåling på dekket. Hvis vi skal gjenta den nå, så tror jeg det er litt mindre. Ikke helt sikker vi får sammenligne det. Det er i hvert fall helt ny dekk når jeg startet. Kikk litt inn i bak dørene vi drar i. Så er vi her i kjøkkenet, ganske rotete. Alt av kniver og bestikk som kan trenge. Koketopp. Så har vi kjøleskap. Og litt forskjellig. Brannslukningsapparat, det er greit å ha. Skal vi ta oss og se på andre siden her. Her har vi da vanntank. Spade, ligger et øks nedi der. Og så er det kit med litt utstyr til bilen. Og så er det et kit med kopper og karuskjeler. Vaskegreier. Kjøkkenskap. Stol, søppel, V-kubber. Sånn ser det ut her. Så skal vi åpne opp her litt. Egentlig litt sånn der Thomas. Hans jobb dette her, men vi får det alltid til. Der! Ja, rommet med klare. Sånn ser det ut her. Kjøleskap på hjul. Det er fancy.
Her er bare restemat og litt rydding som må til, sier jeg. Sånn. Lukk igjen. Der har vi da en high lift jack. Sånn som vi har tatt ganske mange kjever og armer og bein på folk som ikke vet hvordan de bruker det. Så det er sånn som det er greit å ha, men ikke brukt det. Ingen punkteringer i år. Det er ganske utrolig. Det eneste jeg har er etter at jeg ble tauet ut med nødlagt starter, så greier vi å ta dekks igjen her. Så vi får åpne dekks med en hånd. Startmotor som gasset. Ganske skittent her også. Det har vært vann høyt opp under her. Og så har vi da fancy snorkelen. Kan jo lure på om man trenger den. Men jeg har hatt vann, stående vann opp til dit. Og jeg har hatt vann som har skylt over ruta. Så snorkel er absolutt noe man må ha. Det var en kjapp runde. Skrutt litt av bilen. Som dere ser så er det litt ryddig opp å gjøre. Før jeg får returnert den. Så jeg tror mest er på stell. Nede mellom her i hvert fall. Så det blir bra. Det er i hvert fall en bil som jeg kan gi mange tommler opp til. Da sier jeg takk herfra. Så ses vi plutselig om litt på et eller annet sted. Jeg får ta en hel 360 da. Så viser frem hva som er bak her. Der. Da sier jeg takk for nå. Hej då!